President, jeg vil gjerne få rette et spørsmål til finansministeren. For landbruksbedrifter med stort behov for kortvarige engasjement av utenlands sesongarbeidere skaper kontantgrensen på 10 000 kroner både problemer og er uklar med hensyn til hva som gjelder. Vanskeligheter skapes fordi mange vil ha lønn utbetalt i kontanter, og bankene vegrer seg for å åpne kontoer for 3 til 4 ukers engasjement. Det er videre uklart om hele eller deler eller ingenting kan utgiftsføres dersom man foretar delutbetalinger i kontanter. Vil statsråden ta grep for å klargjøre og forenkle dette? Statsråd Johnsen. Ærede president, jeg ser at det kan være behov for klargjøring når det gjelder praktisering av 10 000 kronersgrensa for kontantbetaling. Den vedtatte ordningen har som formål å redusere kontantbruken i samfunnet, fordi det antas å være et viktig bidrag til å redusere flere typer økonomisk kriminalitet, herunder betaling for svart arbeid. Skatte- og avgiftsmyndighetenes mulighet for å spore betalinger ved kontroll vil gjøre skatte- og avgiftsunndragelser vanskeligere. I forarbeidet til loven er det pekt på at unntak fra bestemmelsene om betaling via bank som vilkår for fradragsrett vil gi en mindre klar regel og åpne for omgåelser. Jeg mener derfor at det bør være slik at det kan være aktuelt med unntak dersom det i helt spesielle situasjoner er praktisk vanskelig å tilpasse seg dette kravet, men jeg mener at i angjeldende sak så er ikke det aktuelt. I forbindelse med høringen av forskriften til den vedtatte lovbestemmelsen i fjor høst, så ble det gjort kjent med at noen av de problemstillinger om utenlandske sesongarbeidere som blir skissert i spørsmålet. Spørreren spør spesielt om dette med å åpne konto i bank. Der er det slik at det følger av finansavtaleloven at banker ikke uten saklig grunn kan avslå å åpne et kundeforhold. At kunden er utenlandsk er ikke en saklig grunn. Og dette er blant annet spesielt uttalt i forarbeidet til loven, og jeg legger derfor til grunn at banker oppfyller sine forpliktelser etter loven, slik at det ikke oppstår hinder som gjør ordningen upraktikabel for utenlandske sesongarbeidere. Så er det jo en mulighet til å overføre lønn til bank i utlandet. Dersom en gjør det, så vil også vilkåret om betaling via bank være oppfylt, slik at den løsningen også vil kunne gi rett til fradrag. Når det gjelder anvendelsen av beløpsgrensen på 10 000 kroner, er lovens utgangspunkt at dersom beløpsgrensa overstiges, er det ikke fradragsrett, men med mindre betalingen skjer via bank. Det er altså ikke adgang til å betale inntil i underkant av 10 000 kroner kontant og resten via bank. I et slikt tilfelle vil det imidlertid bare bli aktuelt å nekte fradrag for den delen av betalingen som ikke er gjort via bank. Jeg vil be Skattedirektoratet formidle nærmere informasjon og klargjøring av dette på egnet måte. Det kan for eksempel bli gjort via Skattedirektoratets hjemmesider, og senere ved oppdatering av hjelpemidler, som blant annet den årlige ligningsabc-en, eller på andre måter for å få gjort dette klart for de som da skal benytte seg av denne ordningen, president. Representanten Gundersen til oppfølging. Ja, president. Jeg vil takke for svaret, i hvert fall en halv seier. For det har jo faktisk vært, i hvert fall sånn som det har tolket, så har man tolket det sånn at man heller ikke fikk fradrag for totalbeløpet når en liten del var betalt kontant. Så det er nok en viktig avklaring. Men samtidig så synes jeg det også er meningsløst at man opprettholder at den delen som betales ut kontant ikke får fradrag. For vi vet at lønn er innberetningspliktig, og det er full oversikt, og det er kvitteringer, og alt er i orden. Så at ikke den delen også inkluderes i det som blir fradragsberettiget, finner jeg nok så meningsløst, og vil be finansministeren ta med seg tilbake. For det er faktisk en reell problemstilling at mange sesongarbeidere, utenlandske sesongarbeidere, kommer til Norge. De trenger kontanter for å kunne leve, og det tar tid å opprette bankkonto. Jeg prøvde selv, jeg ringte banken og spurte, og du får ikke opprettet det sånn at du har tilgjengelig konto på et par-tre uker. Så jeg vil be finansministeren ta med seg det tilbake og kanskje løse opp enda litt mer.
Statsråd Johnsen. Ærede president, det jo bra at vi beveger verden fremover, for å si det sånn. Altså at en nå ser på at det mulig å praktisere det som Stortinget vedtar. I det tilfellet her så har det jo også vært en ganske lang overgangstid mellom selve lovvedtaket og til loven ble tredd i kraft, slik at en har hatt visse muligheter for å tilpasse seg til det. Men som jeg også sa i svaret mitt, hvis det skulle vise seg at det praktisk vanskelig å få dette til, så jeg selvsagt villig til å ta med meg det og se om en da må gjøre visse lempninger i denne ordningen. Men utgangspunktet veldig tydelig, ærede president. Det dreier seg om å få ned altså bruken av kontanter, som må et ledd i det å bekjempe blant annet økonomisk kriminalitet. Representanten Gundersen til tilleggsspørsmål. Ja da, og den målsetningen vi i og for seg enige i, at man skal bekjempe økonomisk kriminalitet. Men her dreier det seg om å skape ganske betydelige utfordringer for en del av norsk næringsliv som avhengig av kortsiktige sesongarbeidere, og det finnes egentlig ingen andre løsninger for dem. Så det bringer meg til den andre delen av spørsmålet, og det i og for seg måten 10 000 kroners grensen satt på. Den jo veldig lav. Altså Norge opererer jo med en grense som ligger langt under det både Europa og andre land opererer med. Og som sagt, altså, sånne ting som lønn jo innberetningspliktig, og vi har full kontroll via andre kanaler. Så jeg ville kanskje, i lys av en del av de problemene som har dukket opp, så ville jeg kanskje oppfordre finansministeren til også å se på kanskje beløpsgrensen, sånn at vi mer i tråd med det som gjelder i resten av Europa, for vi hører jo faktisk til Europa. Statsråd Johnsen. Ærede president, nå har jo denne ordningen virket i noen få måneder. Det ble vedtatt høsten 2009. Så jeg tror nok jeg vil la dette her virke en stund, for å se om det da medfører de praktiske utfordringer og problemer som representanten Gundersen peker på. Og så får en jo se om en da på bakgrunn av erfaring må gjøre visse tillempinger, men en må gi denne muligheten, eller denne ordningen, en sjanse før en på en måte endrer. Jeg tror det ganske viktig å gjøre det på den måten. Et poeng her tror jeg også at i hvert fall fra de kanter av landet der jeg bor, at utenlandske sesongarbeidere, det ofte de samme folka som kommer att år etter år, så det nok også mulig å ha et mer langsiktig forhold til slike og innenfor landbruket, så det nok litt mer under himmelen enn bare problemer, ærede president.